Hei, Erik fra Team Colibri her. I dag skal vi se på hvordan du kan legge opp et skjermoverlegg på en Lawrence Hook Reveal, den tasen her. Jeg har tidligere vist dere hvordan du kan gjøre dette på Lawrence sin toppmodell HDS, men i dag skal vi også vise det på innstegsserien Hook Reveal. Skjermoverlegg kan brukes der man ønsker å ha data vist på skjermen, sånn som man ønsker å ha en løpende overvåkning på. For eksempel å legge opp dybde i kartplotterbildet, eller i det tilfellet vi skal gjøre i dag, legge opp tilførselsspenning. Det er viktig å følge med på tilførselsspenningen på plotteren sin, ikke nødvendigvis for plotterens egen del, men fordi at varierende spenning inn til plotteren forteller deg noe om status på batteri eller det elektriske anlegget. Særlig der man har plotteren sin koblet opp mot båtens startbatteri, så er det veldig nyttig å vite noe om hvilken tilførselsspenning plotteren får. Hvis du ser at den synker, så er det et tegn på at batteriet ikke har det helt så bra som det skal ha det, og i verste fall så får du ikke start når du skal kjøre hjem igjen. Derfor er det viktig å følge med på tilførselsspenning. Da har vi fokusert litt mer inn på vår Lawrence Hook Reveal for å se på hvordan vi henter opp tilførselsspenning som et skjermoverlegg. Først må man jo velge det skjermbildet man ønsker å ha overlegget på. Kart, ekkolodd, downskallen og så videre, og du kan også legge opp ditt eget skjermbilde med den kombinasjonen av bilder du vil ha. Uansett hvilken av de du ønsker å legge opp skjermoverlegget på, så velger du den. I dette tilfellet her så bruker jeg kart som et eksempel. For å få opp menyen som gjør at du kan velge, så trykker vi på Popper. Der velger jeg Rediger overlegg. For å legge til, så trykker jeg på Enter-knappen og velger Legg til. Da får jeg opp en liste over mulige datakilder. Tilførselsspenning ligger til bånn under det punktet som heter Andre. Enter for å åpne det punktet, og så velger vi tilførselsspenning og Enter en gang til. Nå så du at tilførselsspenning kom opp på venstre side her. Så trykker jeg X for å lukke den menyen. Hvis jeg nå ønsker å endre størrelsen på tallet eller symbolen om du vil, så trykker jeg på Enter en gang til og konfigurer. Der kan jeg altså velge hvordan det skal se ut. Det er den første som heter type, og ikke minst størrelsen. I mitt tilfelle så vil jeg ha den litt mindre enn den her, så jeg velger ekstra liten. Trykker X for å gå bakover i menyene. Når jeg er ferdig, og er fornøyd med hvordan det ser ut, så trykker jeg X en gang til. Da får jeg spørsmål om jeg vil lagre eller avbryte. I dette tilfellet her så velger jeg lagre, for jeg er fornøyd med det jeg har gjort. Enter og lagre. Sånn, da har vi tilførselsspenning som et overlegg på kartplotterbildet vårt. I dette tilfellet her så er tilførselsspenningen 13,1 volt. Det er fordi jeg her bruker et LiFePO 4 batteri. Det har en del høyere spenning enn et vanlig blybatteri. Det som er viktig å følge med på, det er selvfølgelig at den spenningen du får opp her sånn er fornuftig i forhold til batteritypen du bruker. Hvis du bruker et blybasert batteri, så bør spenningen du får opp her, uten noe annet i drift på båten din, ligge et eller annet sted mellom 12,45 til 12,78. Er den dramatisk lavere enn det når du har et fulladet batteri, så har du sannsynligvis et batteri som er litt slitent, eller du har et elektrisk anlegg som ikke er dimensjonert for strømtrekket. Begge deler er et problem som må løses. Underveis i dagen så er det lurt å følge med på denne tilførselsspenningen. Hvis du ser at den faller dramatisk, så kan det være et tegn på at batteriet ditt ikke har det så bra og trenger en runde med lading. Enten i form av at du kobler til en lader, eller at du starter motoren din og får i gang motorladingen. Verre var det ikke. Da vet du hvordan du legger opp et skjermoverlegg på en Lawrence Hook Reveal. Takk for meg.